Mange ulike typer kjøtt og ost kommer trolig til å få langt høyere toll når regjeringen nå legger frem statsbudsjettet førstkommende mandag. Senterpartiet feirer det som en seier, men det er en seier med bismak. EU truer med sanksjoner mot norsk fiskeeksport. Norges forhold til EU blir salderingspost i en intern norsk hestehandel, og Senterpartiets tollseier kan komme til å bli svært kostbar, ikke bare for norske forbrukere, men også for en av Norges viktigste eksportnæringer, fiskerinæringen. Høyre mener det er viktig å opprettholde et visst importvern for å sikre norsk landbruks muligheter til å produsere god norsk mat i alle deler av landet. Samtidig mener vi at det er viktig å minne om at norsk tollvern allerede er blant verdens høyeste. At vi allerede i dag er på tolltoppen. 90% av norsk sjømat går i dag til eksport, 33 millioner sjømatmåltider daglig, og eksportverdien var i fjor på 53 milliarder kroner. Ifølge en fersk SINTEF-rapport kan sjømatnæringen femdobles innen 2050. Det er viktig for norsk sjømatnæring å ha et konstruktivt forhold til handelspartnerne våre. Etter en 20 års lang kamp fjernet USA straffetoller på norsk laks, og laksenæringen vant i mars mot EUs minsteprisordning i retten. EØS-avtalen slår fast at Norge og Europa skal arbeide for økt handel. Konsekvensen av å jobbe mot intensjonen i EØS-avtalen og en eventuell handelskrig med EU kan bli store for norsk næringsliv. Spesielt hardt vil det kunne gå utover fiskerinæringen og gi store skadevirkninger for klippfisk- og tørrfiskeksport til Sør-Europa. I verste fall kan det også ramme lakseeksporten etter hvert. Økt tollvern på norsk landbruksvarer kan nemlig resultere i at EU svarer med å svekke markedsadgangen til norsk sjømat. Regjeringen står helt i spagaten når det gjelder handel med matvarer. I internasjonale forhandlinger så kjemper Norge og regjeringen for frihandel på fisk. Samtidig så forventes det aksept for økt tollvern på norske landbruksprodukter. Norge har allerede Europas dyreste mat. Mange familier vil komme til å merke at maten i norske butikker blir enda dyrere, utvalget dårligere, og grensehandelen den vil øke. Gapet mellom norske og internasjonale råvarepriser vil øke. På lang sikt vil også norsk næringsmiddelindustri svekkes av økt tollvern. Jeg håper at jeg våkner opp på mandag til nyhetene om at regjeringen likevel ikke vil heve tollsatsene på mat. Jeg håper at jeg får høre at regjeringen vil verne om interessene til alle deler av norsk næringsliv. Norske interesser inkluderer også fiskeri- og forbruksinteresser. Det innser Høyre, og det håper jeg regjeringen også vil innse. Takk.